Vi starter med det. Vi starter. Ja. Vi skal starte. Ja. Ja, godt publikum. Det stod litt opp, så det skjøtt litt høyt. Skjøtt litt over den du har, litt høyt. Det Benelli. Benelli-importøren på plass. Han vet at det plastikk og Benelli fint, for det kan vi tilpasse. Skal vi se. Han nesten litt på siden. Så måtte han passe. Plastikk fint, skal vi se. Oi! Oi! Den veien opp ned. Vi gjør det samme en gang til. Da tar vi to. Opp ned. Utteren har jeg på denne siden. Vi tar to til. Da ser vi hva våkner. Køl. Hva får vi fyre på litt fort? Vi får gjester for mye besøk, så må vi legge på litt ekstra. Da tar vi to. Vi begynner med litt kasting. Vi begynner med en over hodet. Da har vi en bak ryggen. Da har vi en under benet. Så dobler vi til to over hodet. Da tar vi to bak høyre. Da tar vi to under benet. Da er skutt ni skudd av en igjen. Da tar vi en arm. Si hei til publikum. Finner du her? Nå skal vi leke litt. Og etter den røs,
Teller til 1, 2, 3 sammen, og så tar vi ballongen. 1, 2, 3, 3! Ok. Men jeg vil ha med noen flere, da. Du høy. Vil du ha med? Ja. Kom. Hei, Kenneth. Peder? Kjempefint. Bare stå ved siden av bordet litt. Skal vi se. Vil du være med? Jo, kom. Det Peder som har trøbbel. Jeg kan bare. Jo, kom da. Nei, jeg er ikke sikker. Vil du være med? Jo, kom da. Jeg må ha med noen.